tror Arne Vikingstad var på busstur på fredag. Etter mine beregninger skjedde denne happeningen en gang mellom 9 og 11 på kvelden. Alexander Asp var på banen lørdags formiddag klokken 12. Jeg antar at dette var for å spille fotball. Elise Syvertsen opplyste oss på lørdag, 1 minutt over 9 for å være presis, at hun gleder seg til jul. Etter mine beregninger på laget vil jeg stille meg selv følgende spørsmål. Er ikke dette grov misbruk av julestemning? Julius Grata poengterte sistgående fredag at hun gleder seg til helg og til å chille maks. Dette er fullt forståelig etter hennes ville spetakler og finurligheter fra forrige lørdag.